I denne oppgaven skal jeg ta for meg adaptasjonen fra bok til film av Jon Øyvide Lindqvists spenningsroman La den rette komme inn. Jeg skal vinkle hele oppgaven rundt denne problemstillingen. I hvor stor grad kan handlingen og temaene knyttes opp mot virkeligheten, og hvordan kommer dette til uttrykk i boka kontra filmen? Med denne problemstillingen ønsker jeg å undersøke rundt forfatterens oppvekst og hvordan dette har formet grunnlaget for valg av temaer og fremstilling av handlingen i boka. Deretter vil jeg se på hvordan regissøren har videreført dette i filmen og vurdere valgene som har blitt tatt. Jeg skal også vise til temaenes aktualitet i dagens samfunn og gå nærmere inn på hovedpersonene i handlingen og avgjøre i hvilken grad de fremstår som realistiske både i boka og i filmen. Først vil jeg begynne med å kort gjøre rede for hva både boka og filmen handler om, slik at det skal bli lettere å sette ting i perspektiv når jeg forklarer underveis. Handlingen foregår i Sverige i 1981. Et ganske så uvanlig mord finner sted i Vällingby, der en tenåringsgutt blir funnet drept, hengt opp i et tre, og halsen avskåret og kroppen tappet for blod. Ryktene om en ritualmorder på frifot sprer seg, og skaper frykt blant innbyggerne i den ellers fredelige byen Blackeberg. Barna får portforbud, og ingen oppfordres til å ferdes alene etter nattens mørke har lagt seg over byen. Men en liten gutt, kalt Oscar, lar seg ikke skremme. Ikke av dette. Oscar har nemlig gjennom sin 6 år lange skolegang daglig stått opp til frykten for 3 ekle mobbere i klassen sin. Og alt han ønsker seg er en søt hevn. En søt hevn, og kanskje også en søt venn. En dag flytter Eli inn i naboleiligheten ved siden av han, og for første gang føler han at han har funnet en ordentlig venn. Eli er vakker, uredd, og alt det Oscar ikke er. Oscar blir forelsket, og Eli sørger for at han endelig får den selvtilliten og det motet han trenger til å stå opp mot mobberne og ta igjen, en gang for alle. Men det tar ikke lang tid før Oscar innser at han har rotet seg inn i mørkets sentrum, at hans hverdag kanskje aldri vil bli den samme igjen. Bokas handling fortelles gjennom en rekke perspektiver. I tillegg til Oscar får vi også med oss handlingen gjennom en ungdomsgjeng, en politietterforskning og andre synsvinkler fra mer tilfeldige bipersoner. Vi ser gjennom øynene til karakteren som forteller, og alt blir til slutt flettet sammen til en stor helhet som avduker bokas mysterium. Det foregår også flere parallellhandlinger i boka, der karakterene krysser hverandres scener. Den første hovedpersonen boka tar for seg er den 12 år gamle Oscar. Vi blir allerede helt i starten av boka introdusert for det faktum at Oscar mobbes grovt av 3 gutter i klassen. Og som leser utvikler man raskt en form for sympati over hva han må gå gjennom daglig. Alt han gjør, eller ikke gjør, er feil for mobberne. Og for det skal han straffes. I det første møtet med Oscar sitter han i klasserommet og brenner etter å svare på et spørsmål som blir stilt av en politimann. Til slutt klarer han ikke mer. Han svarer, og han har riktig. En god følelse av å ha oppnådd noe, og av å ha blitt lagt merke til, bobler inni han. En følelse som raskt druknes i det Johnny, en av mobberne, snur seg rundt, stikker en finger hardt i siden på ham og sier, «Jævla tyster!» Oscar vet hva som kommer til å skje nå. Oscar har ingen ekte venner som stiller opp for ham. Ingen som vet hvor vondt han har det. Ingen å dele smertene. Oscars far forlot ham og moren da Oscar bare var 2 år gammel, og for det klandrer han seg selv. De ser hverandre sjelden, og når de først finner tonen sammen, ødelegges dette raskt av farens alkoholproblemer og sinne som følger med. Hans beste venn er hans egen mor, men ikke engang hun vet hva han går gjennom på daglig basis. Moren er en typisk morsfigur, bekymret, stressa og over gjennomsnittet opptatt av at sønnen hennes skal ha det bra. Hele tiden. Selvfølgelig blir hun enda mer ekstrem etter ryktene om ritualmorderen, og den evige bekymringen over alt og ingenting er grunnen til at Oscar velger å ikke fortelle henne. Om mobberne, om Eli og om sin egen far. 3 ulike typer monstre,
som har hver sin plass i Oscars liv. Hvem skal han frykte mest? For i en hverdag sterkt preget av mobbing, skilsmisse, rusmisbruk og av følelsen av å være uønsket, er kanskje blodtørstige vampyrlignende skapninger det som er minst skremmende. I det Oscar møter Eli, utvikler karakteren hans seg i en ny retning, og vi kan derfor beskrive han som en dynamisk karakter i handlingen. Han blir sterkere, modigere og blir nærmest en helt ny person, sterkt påvirket av Elis handlinger og tankegang. Det samme skjer med Eli. Opprinnelig beskrives hun som en veslevoksen, moden 12-åring som har levd i over 200 år og som både har sett og opplevd det meste. Men hun har aldri opplevd Oscar, og hun har heller aldri opplevd det å elske og å bli elsket tilbake. I løpet av handlingen klarer Oscar å lure frem det lekne barnet i henne igjen, og hun gjennomtar litt av tilliten til menneskeheten. Hun får en tillit til Oscar som gjør at hun velger å dele sitt tidligere liv med han, noe som forklarer både Oscar og oss som lesere hvorfor hun er som hun er, og ikke minst hvorfor hun må gjøre det grusomme hun må gjøre. Jeg dødar ikke folk. Nei. Men du skulle vilja. Om du kunde. För att hämnas. Eller hur? Jo. Och ska jag göra det för att jag måste? Bli mig lite. Både Oscar och Eli kan anses som realistiska huvudpersoner i handlingen. Visst man ser bort ifrån det faktum att Eli inte är ett människa såklart. Men hva har et mobbeoffer og en vampyr til felles, og hvorfor passer de så godt sammen? Svaret? De er ensomme. Utstøtt fra samfunnet og mislikt av de fleste. Begge med en sterk lengsel etter å bli elsket, og etter å finne en som oppriktig bryr seg, og som setter pris på den andre, og akkurat den den er. En som trekker frem det beste i deg, og som fullfører deg som person. Intet mer, intet mindre. Dette er nærmest en direkte skildring av forfatterens personlige syn på kjærlighet, noe jeg skal gå nærmere inn på senere i oppgaven. En sterk kontrast til Oscar er mobberen hans Jommy. I motsetning til Oscar er Jommy en statisk biperson i handlingen, med ingen annen intensjon enn å såre han. Likevel har også disse guttene noe til felles, da begge har skilte foreldre, og begge klandrer seg selv for det. Jommy kan nærmest ikke huske noe av faren sin, og er derfor sterkt påvirket av storebroren sin, som fremstår som et forbilde han kan se opp til. Men broren har kommet nok så skjevt ut i livet, og har rotet seg bort i narkotikans hensynsløse verden, og dette utløser mange krangler mellom ham og moren. Krangler som Jommy er nødt til å høre på nesten hver dag, som påvirker han og trigger sinne i han. Et sinne han slipper ut på Oscar. Dessverre er heller ikke dette et ukjent scenario i virkelighetens verden. I de fleste tilfeller er det nemlig slik at mobberen selv ikke har det så bra, og dermed velger å løfte seg selv opp ved å trykke andre under seg. Dette kommer tydelig frem i boka, og man danner seg nesten en form for medlidenhet overfor mobberen i noen tilfeller. Men den viskes fort ut når man gang på gang leser om det slemme han gjør mot Oscar. Mannen bak boka er den 46 år gamle svenske skrekkforfatteren Jonna Wide Lindqvist. Han var født 2. desember 1968 i Blackeberg, samme by som handlingen foregår i. Lykkelig gift og har en sønn. Men for å forstå valg av temaer og handling i boka, er vi nødt til å gå dypere under huden enn som så. For ifølge Lindqvist selv begynte ikke livet hans før han var 13 år gammel. Det året han fant sin plass i en vennegjeng lik seg selv. En gjeng med rare, snodige unge tryllekunstnere. For i likhet med Oscar, hovedpersonen i La den rette komme inn, ble Lindqvist mobbet som barn og kjente ofte på en fremmedfølelse av å ikke passe inn blant de andre. Mobberne var 3 gutter. 2 som slo, og 1 som skadet ham med ord. Han hatet dem. Og hans tanker rundt hevn har han virkelig gjort gjennom boka og filmatiseringen av La den rette komme inn. Han ble mobbet fra barneskolen og helt til han begynte på videregående, før mobbingen endelig ga seg. Deretter fikk han jobb i skoleavisa og i skolerevyen, og han fikk etter hvert mange nye gode venner.
Før han bestemte seg for å bli forfatter, gjorde han suksess som tryllekunstner og stand-up-komiker i 12 år. Men til tross for latter og applaus fra publikum, hadde barndommen likevel satt sine spor i ham, og han satt ofte våken om netten og følte seg fryktelig ensom og uønsket. Dette skulle raskt snu da han begav seg ut på en reise til Mexico. For denne turen var grunnlaget for den enorme suksessen bak debutboka La den rette komme inn, og denne turen var grunnlaget for det som skulle vise seg å være hans stund av ekte kjærlighet. Nå er han 46 år gammel og fortsatt lykkelig gift med sin kone Mia Ivide, sin store kjærlighet som han møtte på turen til Mexico. Mia er selv en lyriker og har vært til stor hjelp med å rette eventuelle feil i mange av Lindqvists store mesterverk. I boka La den rette komme inn takker han sin kone for all den hjelpen og støtten hun har gitt ham. Jon Ivide Lindqvist har valgt å ta sitt mellomnavn fra henne. Kjærlighet er helt klart et viktig tema for Lindqvist, og vi kan kanskje si at Mia er hans Eli, hvis vi ser bort fra alt som er knyttet til blodtørstige monstre. Mia er hans klippe, hans drivkraft til å fortsette, den som ga han troen på seg selv, og som hele tiden minner ham på at han er bra nok. Jon og Mia, Oscar og Eli. Det Lindqvist sier om at kjærligheten krever at man gir opp en del, kan knyttes til avslutningen i handlingen, der Oscar og Eli rømmer vekk fra alt som kan knyttes til sine tidligere liv, for å starte opp med blanke ark. Sammen, uten noe eller noen som kan skille dem fra hverandre. Siden forfatteren selv også har skrevet manuset til filmen, er det svært lite som er blitt endret på. Likevel er det naturlig at enkelte roller og hendelser blir kuttet ut. Rett og slett fordi det ikke er plass til 520 sider med handling, spredt ut i en film på underkant av 2 timer. Fordelene med filmatiseringen er at alt blir visualisert for oss, og dette bidrar sterkt til å virkeliggjøre både personer og handlinger. Jeg liker å kalle det «tror du ikke før jeg får se det»-prinsippet, og mener at dette særlig virkeliggjør karakteristikken, i og med at vi nå kan se personene. Alt fra hvordan de ser ut, til hva de gjør, og hvordan de oppfører seg. Valg av skuespillere for hovedrollene er også svært nøye utført, og disse ligger utrolig nært opp til hvordan de blir skildret i boka. Oscar spilles av Kåre Hedebrandt, og Eli spilles av Lina Leandersson. Særlig sistnevnte fremstår som svært troverdig og uttrykker en stor grad av dyktighet i måten hun klarer å uttrykke en unik kombinasjon av noe utenomjordisk og realistisk, og samtidig klarer å få alt til å virke så ekte. Som om hennes tilstand slett ikke er noe uvanlig. Regissøren har selv innrømmet og har brukt et helt år bare på å finne de rette skuespillerne for hovedrollene. Johnny har av ukjent grunn fått navnet Connie i filmen. Karakteristikken derimot er likevel den samme, men rollen hans er blitt noe nedtonet. Vi får blant annet ikke vite noe om årsakene til Connys oppførsel, slik som vi får servert i boka. Grunnen til dette er fordi regissøren har valgt å fokusere på Eli og Oscar, og hvordan disse utvikler seg sammen gjennom filmen. En av ulempene i filmen er at vi ikke lenger har tilgang på karakterenes tanker og følelsesspekter, og vi opplever dermed ikke følelsen i like stor grad. På en annen side har vi jo heller ikke denne muligheten i det virkelige liv, og for noen åpner dette kanskje for at fantasien kan fylle inn tomrommene, og sette inn de følelsene vi føler passer best. Handlingen har fått et preg av regissørens personlige tolkning, og det er nå han som forteller historien. Regissøren fungerer som en allvitende forteller, og med omhu velger han hva vi som seere skal få vite, hvor kamera skal plasseres, og hvor øynene våre skal rette fokuset i de ulike scenene. Dette gir handlingen i filmen akkurat den vinklingen regissøren ønsker å oppnå, fordi mindre er overlatt til vår egen fantasi og tenking. Andre virkemidler som kommer frem i filmen er klipperytme og lydsetting.
Vi kan sammenligne dette med setningsoppbyggingen i boka, og kan kategorisere begge som virkemidler for å definere spenningen i handlingen. Jo kortere setninger, og jo raskere klipperytme, jo mer spenning oppnår man. Spenningstoppen i boka har blitt kuttet ut i filmen, rett og slett fordi karakterene som er involvert enten ikke eksisterer, eller fremstilles annerledes i filmen kontra boka, og scenen hører derfor ikke hjemme i filmen. Men, hvis vi ser på bassengscenen i filmen, ser vi tydelig hvordan regissøren varsomt har gått frem med både klipping, utsnitt og lyd. Scenens klipperytme og utsnitt lar oss som seere vitne til alle de involverte rollenes følelser i løpet av kort tid. Lydeffektene og måten den muntre musikken plutselig brytes på, forsterker alvoret i hva som venter oss. I det Eli kommer til utsetning for å redde Oscar, holdes bildet rolig på Oscar som er i ferd med å miste bevisstheten under vannet. I det fjerne hører vi skrik og lyden av kroppsdeler som rives ifra hverandre og kastes i bassenget, før en hånd griper tak i Oscar og drar han opp til overflaten. Dette valget er viktig for å holde på filmens virkelighetsfølelse, og for at det ikke skal bryte med dramasjangen og krysse over i skrekksjangeren i stedet for. Regissøren bak filmsuksessen er 49 år gamle Hans Christian Thomas Alfredsson, bedre kjent som bare Thomas Alfredsson, en av Sveriges fremste moderne representanter for svensk film. Han er født i Lidingö i Sverige, og har to barn med sin ekskone Sissi Elvin Frenkel. Kunnskapen om filmregi har han fra sin far, Hans Alfredsson, som også er filmregissør. Som barn var film en måte å komme nærmere faren sin på, og han lærte mye av å være med på settet og fulgte nært i farens fotspor. I likhet med Lindqvist gjorde han også et gjennombrudd med historien i La den rette komme inn. Filmatiseringen av boka hadde premiere i 2008, og er på IMDb's liste over de 250 beste filmene som er laget noensinne, med en total score på 8 av 10 mulige stjerner. Et tema som ofte går igjen i filmene hans, er de tøffe oppvekstårene for ungdom, noe som også er et typisk trekk for nordisk film generelt. Dette kan vi også se i filmatiseringen av La den rette komme inn, hvor vi følger med på det unge mobbeofferet Oscar, hans hverdag og hans ønsker om å hevne seg på sine mobbere. I filmen ser vi at Oscar både blir fysisk og psykisk plaget, i likhet med mange unge mennesker i virkelighetens samfunn. Så hva var det egentlig som gjorde at Alfredsson ønsket å påta seg ansvaret rundt adaptasjonen? Thomas Alfredsson er opptatt av å se etter de tingene som gjør oss like, på lik linje som det å gjenskape følelser gjennom levende bilder. Han ble betatt av den usentimentale skildringen av mobbeofferet Oscar, og hvordan forfatteren hadde lagt det opp til leserne å avgjøre om de ville føle sentimentalitet eller ikke. For å sette den riktige stemningen i filmen, trengte han noen ganger bare et bestemt lys, eller en tekstur, eller til og med bare en melodi. Han kunne høre en sang på radioen, tenke at dette var den følelsen han ville skape, og så sette seg ned og spekulere hvordan dette skulle visualiseres. Jeg har ikke lykkes med å finne en sammenheng mellom Jon Arvidur Lindqvist og regissøren Thomas Alfredsson, men det er ingen tvil om at disse to fungerer bra som et team. De har også valgt å gjenoppta kontakten ved å inngå et samarbeid rundt filmatiseringen av Astrid Lindgrens Brødrenes Løvehjerte, som har premiere i 2016. Dette var mitt svar på problemstillingen om i hvor stor grad handlingen og temaene kan knyttes opp til virkeligheten, og hvordan dette kom til uttrykk gjennom boka kontra filmen. Mitt navn er Julie Johansen. Takk for at du hørte på.